God dagen. Du skal få hilse på en ung kar her som han heter Kasper, men vil du hilse på han som står her, Kasper? God morgen. Hva er det, vet du hva han heter for noe? Han heter Kjetil Rekdal. Det vet jeg veldig godt. Du har jo et vanvittig temperament, har vi sett mange ganger. Hva er det som gjør at du blir forbannet? Nei, altså, jeg blir jo forbannet når ikke folk gjør jobben sin. Altså, det gjør yrket sitt. Da skal du brenne for det. Det er en ære å bli parodiert, heter det. Er du enig i det? Ja, når han gjør det så bra som det er, så er det stor underholdning. Nå skal det bli dags for Nuncio on track Piraten. Det kommer bli jättekul. Det kommer bli många på midsommertrav. Det begynte väl egentligen med travsporten, med lite sån imitering av travkommentering. Faren min hade ju en väldigt god häst på den tiden. Och dommer är väg och invändigt har vi ett Steinlager på utsidan, 2 Gide Palema, där bakom 3 Digger Crown, 4 Giant Superman. Det är ett Steinlager i täten, följt av Åke Svanstedt och 2 Gide Palema. Ja, men det ser bra ut. 0,5 preliminär segertid för... Det är ju inte någon där som övar på ett instrument eller sån 5 timmar varje dag liksom, men det är ju när jag har lite dödtid, inte gör så mycket, då kan jag trixa med ball och så gör jag det samtidigt. Och det blir tryck. Det är ju nog, det är en blandning av väldigt sært och kult, för det. När jag var liten så var jag ju väldigt genert, och det var sån, det var ju ingen bortsett från familjen och ett par liksom, någon andra som jag visste fram till. Däremot ska jag säga någon teknodin, den är totalt chanslös i detta fältet. Jag lagde ju såna egna videor och sån. Okej, då är det klart för en liten reklampause. Vi ses om lite. På gården har Rolf 2 hoppar. Den ena heter Frida Filiokus och väntar full att det självaste Quiet Easy. Ett italiensk lag som angriper mer än någon hade väntat på förhand, ett franskt lag som spelar mer italiensk än italienarna. Jag är ju en kompis skrev en söknad till TV2 Sporten då. Om det var en möjlighet för att vi kunde komma och lära och se hur andra gjorde ting och kanske göra lite uppgifter och sånt. En baktanke var ju liksom få visst fram den allsaker då. Hei og velkommen til Sportslunch. Vi har tatt turen opp på Ullevål stadion for å starte nedtellingen til VM-kvalifiseringskampen mellom Norge og Albania. Så kom det en sånn drømmemulighet hvor vi var på Ullevål og skulle lage noen sånne reportasjegreier, og så fikk vi beskjed om å teste mikrofonen. Teste han da, som ansaker. Han er bra. Han får opp stemmen igjen. Gareth Bale, ikke sant? Når han kommer rundt 16 meter, da smeller det. Gareth Bale! Da har du han. Og så balla det på seg derfra. Her er Henrique, stikker den til Suarez! Oi, oi, oi! For en gol av Suarez! Og Liverpool tar ledelsen. Vi har ikke kommet nærmere enn 21 minutter. Luis Suarez. Oi, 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 for en gol etter han her. Det er jo av og til du bare tror at det er du selv som rører. Det er helt sånn her, what? Is this me? Første gang jeg hørte det, så jeg ikke bildet, jeg hørte bare lyden. Og trodde det var noe jeg hadde sagt i en annen sammenheng. Til jeg fikk se bildene, og så det sto en liten gutt der, med en helt annen dialekt til vanlig. Liten gutt? En stor gutt. Og om ikke United vinner ligaen i år, ja da, da skal... Ja, hva er det skal jeg gjøre da? Hva har du gjort for å bli så lik Alsaker? Ja, det er trening. Det er trening. Og da var jo igjen sånn at det kom som et sjokk på mange. For jeg har jo holdt liksom lav profil. Kasper, altså det skulle da være en vanlig arbeidsuke her på TV 2. Ja. Men sånn ble det ikke. Og i starten så da var det egentlig fælt å bare se seg selv på TV. Men var det det? Ja. Jeg tror ikke jeg sov fra torsdagen til fredagen, men... Hvordan blir det å gå tilbake til skolen nå, Kasper, etter denne superuka her på TV 2 og i media? Nei, det er jo bare å ta det helt rolig. Ikke finne på noe tull. Ta det rolig etter en hektisk uke her på TV 2. Du, veldig bra, Kasper. Tusen takk for at du kom hit til oss. Det som var sånn utenfor komfortzonen med det, er at folk du vet har inntrykk av deg som en genert person, og så ser de deg gjøre det, føler at du er liksom,
det jo, du står inne for det sånn, men du føler det, jeg var ikke helt komfortabel med det, og jeg følte jeg liksom dagen, de tre neste dagene følte jeg meg som en annen person på en måte. Det var helt, altså, ja, men det var helt, det var helt merkelig på en måte. Jeg er så lei den ropingen på hens. Jeg ser jo, det er det tre års mer etter reveny. For sportens skyld så håper jeg at The Bugle Superb svarer opp Viking Frisell. Da kan vi få et veldig interessant løp. Det invitasjonen har betydd for meg er vel at det, ja, hvis du har en sånn dårlig dag, for det er jo mye rart som skjer i ungdomstida, liksom. Eller du kan jo ha en sånn opp- og nedtur, men det at jeg ok, nå følger Magnus Devold der på Twitter, liksom, bare sånn, en sånn, du føler at du gjør noe riktig der. Er det noe stemning her da? Ja da, det er brukbart. Det er sånn det skal være på cup. Ja, det er ikke strålende, men det er sånn det skal være rundt en klubb som Rosenborg. Så det er det vi må regne med. Så, men se på Lerkendal, det fylles, og det er fantastisk. Men veldig god å høres ut som det. Strålende. Det er som jeg sier, jeg har jo funnet meg en stand-in. Til alle de som synes jeg gjorde en jævlig dårlig jobb som ekspertkommentator, så er det ikke å beklage. Vi må ha selvtillit. Vi må vite at i en fotballsynser av rang. Jeg er så lei de Instagram-folka som tror jeg er på høyde med oss Twitter-folk. Før så var jeg sånn, likte aldri å prate. Nå gjør jeg det i enkeltsituasjoner, mens fortsatt har. Som kanskje alle de imitasjonene, den prosessen der har ført til. Jeg kan skyte inn nå, det kan du jo klippe på, men jeg har jo litt trøndergener, så jeg er nok, jeg tror jeg er firmenningen til Petter Northug. Bare sånn at jeg har med det.